der. Fyller opp bilen med div, fiskeutstyr og tjohei. Vi stenger og dekker på taket. Nå tror jeg vi drar til Senja, Tromsø. Vi har fisket litt. Fordi lunderen måtte ha seg et bad, som han pleier. Og da ble det der ute. Men da kjører vi videre. Vi må se. Gutta er med. Fritjof. Hele kjøkken. Og der er Willi. En liten rastings. Her er ved store elgen, ikke sant, kutter? Ja. Her var det fint. Her står vi helt alene. Vi kjørte litt innover her. Er dere på tullegutt-bullerne, gutter? Nei. Ja, det var litt bedre lys. Hva ser du, Willi? Ja. Havna vi på Granmo. Og gjett hvem som bomma, Fritjof, på navigeringen i dag. Det var ikke meg. Det var Trine. Der kommer det. Thank you.
dessverre ikke skulle filme på utsiden i år, for det kommer litt regn her. Kommet oss fram. Da ligger vi her med vogna der. Sånn. Da tar vi oss en, skal vi kalle det, morapils i sola. Og Sebastian som ikke tror at det så lyst, så den nå. Det var sandshoppen sin, det. Thank you.
For jeg tror ikke du kan forskjell på høyre og venstre. For du mente sikkert at du skulle ta opp til høyre. Nei. Jeg vil jo ha den ned her. Ja. Tror ikke jeg kan forskjell på høyre og venstre. Det er litt uskyldig. Oh my god. Det er mye man skal finne seg i. Ja. Du holder deg riktig fil, du. Ikke glem å puste nå. Det står der. Nå har du kommet til kajanlegget. Her er det helt normalt å bare stoppe. Ja. Jeg tror ikke vi skal ha sånne gamle bygninger. Tror du ikke? Ja, det er godt sant. Sånn. Ja. Du ser den fra mange steder.
Skal vi se hvilken vei. Det er den lengste veien. Ja. Det heter Sørpolen. Bedringens vei, ja. Motsatt vei. Oppturens vei. Og Nordpolen. Og der er vi i Gryllefjord. Dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
pace on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide, cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Good morning! Hæ? Er det sol? Det er tidlig. Men sånn er livet når man har ferie. Skål!
Nå er vi på elva. Ja. Skal vi se hva vi kan fiske på? Eller etter? Hæ? Se der, da. Alle de fiskene. Kanskje det er laks? Nei, det er sild. Sild, nei. Det er sjøret eller laks. Nei, da hoppa nå. Frem med stangen! Litt grått i dag, men det gjør ikke noe. Fordi vi og Naron er ute og fisker. Og etterpå skal vi tjuvfiske, eller? Ja. I elva? Ja. Ja, etter laks? Ja. Ja, vi tar den, er vi. Ja. Er det borte? Nei, jeg tror jeg skal ta på siden for sikkert skyld, ja. Ja, der ute også. Og der. Ja. Helt inn til båten. Ja, flere der ute. Ja, jeg ser det. Åh, la oss håpe at de jager på klaks. Kanskje vi får det? Kanskje. Er de høyt oppe, eller? Ja. Jeg ville ikke dømme. Da er vi ute på sjøen i dag, igjen. Sol og fint vær. Helt vindstille. Så tror jeg jager meg at vi har fått litt fisk. Det er bra, Jon Aron? Ja. Ja. Kjempebra. Yeah. Fin, fin strand. Her skal brytteren bade. Og jeg skal bade. Vi skal bade her ute.